Ja. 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 Hallo? Ja. Så jeg setter, ja. Ja, jeg har skrevet kanskje 6-7 helt selv, og så noen sammen med andre. Så, og så har jeg redigert et par, så jeg lopper 20, tror jeg, totalt. Ja, men det ikke så... Ja. Yes. Hallo alle sammen. Kan alle høre meg bakerst også, eller? Er det god lyd? Ja, så bra.
Da vil jeg gjerne si hjertelig velkommen til den første MNK-lunsjen noensinne. Mitt navn Line Merete Karlsson. Jeg en av de emneansvarlige for MNK, som et studiepoengkurs i forskningsformidling og forskningsjournalistikk som går hvert vårsemester. Vi har rundt 30 bachelor- og masterstudenter som gjennom semesteret lærer seg hvordan de kan bruke formidling som verktøy for å nå ut med kunnskapen sin i samfunnet. I år så har vi da også valgt å ha forelesningene åpne her i foyeren, og vi ønsker å inspirere og diskutere formidling med flere ved UiO. Dere har også muligheten til å få dere 5 andre forelesninger i løpet av våren. Og vårens tema det naturviternes stemme i samfunnet. 16. februar kan dere få med dere Jørn og Mimi Kristiansson, som skal fortelle om rollene til forskeren og journalisten i samfunnsdebatten. 1. mars så kommer Erik Poppe og forteller om hva forskningsformidlingen kan lære av kinofilmen. 15. mars kommer Angela Morelli og skal fortelle hvordan man kan bruke informasjonsdesign for å gjøre forskning og kompliserte temaer mer tilgjengelige for publikum. 5. april kommer Jo Røslien og forteller om nøkkelen til formidlingssuksess. Så avrunder vi den 3. mai med en debatt om naturviterens rolle i samfunnsdebatten. Da kommer Mina Nærland fra Aftenposten Viten, Dag Hessen, som dere snart får se med til, Anders Schumacher fra Akademiet for yngre forskere og Maren Esmark fra Naturvernforbundet. Alle forelesningene skal filmes og legges ut på Realfagsbibliotekets YouTube-kanal, og dere kan også finne det igjen på den nye bloggen til MNK, som ligger på titan.uio.no. Den lanseres i disse dager. Der kan dere også finne tekster fra studentene og bloggene til studentene som tar fag i denne våren. Vi har også en Facebook-side som dere gjerne må gå inn og like for å følge oppdatert informasjon. Og i dag så skal vi altså snakke om forskning og følelser og balansen mellom disse to. Hvordan kan man gjøre naturvitenskapelige fakta mer levende ved hjelp av skjønnlitteratur? Med oss så har vi Frøydis Simonsen, som utdannet tegneserietegner ved Malmö i Sverige. Hun tegner ukentlig en stripe i Klassekampen, og hun debuterte skjønnlitterært i 2013 med boka «Hver morgen kryper jeg opp fra havet», og i 2014 ga hun ut boksingelen «Dyr sortert etter alder». Vi har også med oss Henrik Svensen, som geolog, forsker og sakprosaforfatter. Han har blant annet skrevet bøkene «Enden er nær» og «Bergtatt». Og så har vi med oss Dag Hessen, som biolog, forsker og sakprosaforfatter. Og han aktuell med boka «Karbon». Så da gjenstår det bare for meg å gi ordet til Henrik. Takk. Kan alle høre meg? Utrolig hyggelig å se så mange personer her. Det det første gangen vi prøver noe sånt som dette, som Line sa, så veldig hyggelig. I 2011 så ga jeg ut en bok som heter «Bergtatt», som en sakprosabok som handler om hvorfor det finnes fjell på jorden, sagt på en enkel måte. Og i den boka brukte meg selv ganske mye og etablerte en jeg-forteller, som da reiste rundt til forskjellige fjellområder og beskrev det jeg så. Da enkelte av kollegaene mine leste boka, så var kommentaren at det var nok litt for mye Knausgård i denne boka mi. Altså, det var litt for mye jeg, for de mente at jeg ikke hørte hjemme i en sakprosa-bok. Det er ikke derfor de vil kjøpe en bok om fjell, for å lese om meg. Og det poenget tar jeg, helt klart. Men samtidig så er det blitt mer og mer vanlig å bruke en jeg-forteller-stemme og fortellerramme også i sakprosa. Og det utfordrer kanskje det skille som vanligvis har vært der, med at det er en slags kontrakt, en lesekontrakt, når noen kjøper en sakprosabok, at det som står der skal være sant. Og det er på en måte veldig fundamentalt i Norge, selv om i andre land så er man litt mer utflytende på akkurat det at alt nødvendigvis skal være sant. Men da spørsmålet da, hvordan det med dette forholdet mellom sakprosa og skjønnlitteratur, som diskuteres veldig ofte, veldig hyppig for tiden, altså det er diskusjoner i Morgenbladet for eksempel. Det er også mange andre sammenhenger hvor dette diskuteres. Hvor grensa for hva man kan putte inn i en sakprosabok. Og
også hva man kan skrive I en skjønnlitterær bok for at det ikke skal være sakprosa. Dette skal ikke være en teoretisk diskusjon, det skal være en diskusjon som egentlig kretser rundt forfatterskapet og erfaringene til Frøydis og Dag, som har erfaringer med forskjellige sjangre. Så før vi kommer ordentlig I gang her, så har jeg lyst til å spørre dere begge to, hva slags bøker liker dere egentlig å lese best? Det skjønnlitteratur eller sakprosa? Dere på en måte synker ned foran peisen om kvelden og så koser dere. Hva dere liker å lese? Jeg leser omtrent 50-50. Altså, hvis jeg virkelig skal synke ned foran peisen, så I hvert fall hvis det en ferie, så vil jeg gjerne ha en skjønnlitterær bok. Altså. Men ofte med en litt sånn faglig twist, altså, sånn type Bill Bryson-aktig bok, men gjerne rene romaner også. Mens selvfølgelig virkeligheten blir at man sitter der med science eller nature, for det bare noe man må ha lest. Det litt interessant at du sier at du heller tar en skjønnlitterær bok enn en sakprosa bok, hvis du virkelig skal slappe av. Så jeg leser. Hele hverdagen min fylt av faglitteratur og strenge artikler, så det veldig deilig å slippe opp fra det der konforme publikasjonspresse og formidlings, eller hva skal vi si, den stilen da, som en vanlig revyartikkel basert på, til dette åpne landskapet med litt fantasi og helt andre vyer og input, og med oppdikta altså fiksjoner også. Men veldig ofte synes jeg faktisk at en litt sånn sjangerblanding det beste for meg. Altså, så bare for å foregripe litt diskusjonen her, så synes jeg det ofte de beste diskusjonene. En bok som også forteller meg noe, ikke bare underholder meg. Hva med deg, Frøydis? Det jo begge deler for meg også. Snakker jeg litt lavt? Jeg leser kanskje 50-50 da. Det blir mest sånn litteratur. Men ikke så mye romaner. Da blir det heller, da leser jeg litt poesi eller tegneserier. Så koser meg jo veldig med fagbøker. Men det mer en sånn, det ikke en veldig avslappet kos da. Det jo mer sånn, wow, det sant? Kult! Så det jo helt, kommer helt an på hva jeg I humør til der og da. Så begge delene helt klart til stede hos begge dere. Det kan også legge til for meg selv at jeg liker veldig godt å lese skjønnlitterære bøker, men også sakprosa bøker selvfølgelig. For det jo et poeng, altså går an å kose seg med faglitteratur også, virkelig. Jeg merker også at det sakprosa, dette skal vi snakke mer om, men at sakprosa, det jo så mangt. Så jeg merker også at jeg har en slags dragning mot de som mer fortellende i stilen og kanskje har en eller annen rammefortelling som går utover det faglige. Jeg vet ikke hva dere tenker om det. Jo, helt åpenbart. Altså, jeg snakket akkurat med en som hadde lest denne boka her, da, som jeg skal si litt mer om etterpå, og som ikke var hverken biolog eller kjemiker, og nok syntes mye av dette var litt tørt. Men de områdene hvor jeg liksom hadde, ja, jeg skal ikke si akkurat bydd på meg selv, da, men I hvert fall trådd inn I rollen og fortalt litt ut fra personlige erfaringer, det likte han altså, det husket han, og det, der hadde han også fått med seg teksten. Så det klart, hvis man har det ønsket at noen skal få et utbytte av boka, så det jo et greit triks å bruke de knepene som gjør at også andre utenfor menigheten synes det verdt å lese. Og sånn jo vi mennesker skrudd sammen, altså at det personlige interessant. Det jo derfor sladrer journalistikken skårer så høyt. Så selv om dette en annen kategori, så det personlig, og det merker jeg selv også når jeg leser, altså at der hvor formidleren byr litt på seg selv, så blir det interessant. Enkelte kritikere har jo omtalt akkurat det grepet der som å sukre den bittre pillen. At altså, faktaene så kjedelige, så man trenger en slags rammefortelling for å løfte alt opp til et nivå hvor folk virkelig interesserte. Man kan være enig eller uenig akkurat det, men når du skriver dine bøker, hvor bevisst tenker du på akkurat at du får tilbakemelding fra forlegger kanskje, og redaktør, men hvor bevisst legger du inn det her? Det en naturlig del? Av din historie, eller det noe som på en måte må være med for å kunne gjøre det lettere tilgjengelig? Det begge deler, men jeg mener det ikke noe galt med å sukre pillen, altså hvis medisinen inne I pillen fortsatt til stede, for det ikke noe poeng med at faglitteratur skal være traurig, sånn som det gjerne var før, da skrev man jo faglitteraturen litt som man skrev
en referibasert artikel, unik personlige begreper og alt dette. Men jeg ser ikke noen grunn til at man ikke skal bruke de grep som, som trengs for å selge det inn, som det heter, så lenge ikke det overtar helt. Da. Det er klart det er en variant i dette, eller en grense i det. Men det gjør det også mye morsommere å skrive, altså. Fordi vi har jo et personlig forhold til faget, og når du kan bruke deg selv litt av hva du tenker og reflekterer rundt det, så blir det morsommere å skrive også. Og det som er morsomt å skrive blir jo ofte morsommere å lese. Mm. Siden vi kommer inn på det temaet med hva som er morsomt å skrive, og forhåpentligvis også og andre å lese, kanskje du kan gi et eksempel på, fra den siste boka di på hvordan du skriver? Ja, det er jo ikke om det er morsomt. Det er noe en annen sak, da, men for det er jo klart forlaget, de vil alltid ha narrativen, som de sier. Det skal gjerne være en rammefortelling, og det tror jeg er veldig bra. Altså ikke bare gi brokker av personlige synspunkter hist og her, men prøve å la det være en form for gjennomgående flyt, hvis det er mulig. Så her tok jeg utgangspunkt i det jeg selv jobbet med når jeg tok doktorgraden, hvor jeg studerte da karbonsyklus i et vann, men hvor det også var naturopplevelse koblet til dette. Men denne boka er full av tungt fagstoff også, og det var helt bevisst, altså, for jeg fulgte Richard Dawkins råd om never underestimate your audience. Altså, man skal ikke velge bort det vanskelige hvis det vanskelig kreves. Men som sagt, jeg har forsøkt å krydre litt innimellom også. Så dette er helt fra begynnelsen. Da beskriver jeg liksom en natt vi er oppe. Jeg gjør dette sammen med to gode kollegaer, da, og vi er ute en skikkelig drittværsnatt og tar nattprøver i dette vannet for å få en døgnsyklus i karbonopptak og så videre. Ut på morgenkvisten gir regnet seg. Jeg setter meg i enhver forstand omtåket ved bredden av vannet og ser solstrålene trenge gjennom morgendisen som er i ferd med å lette over vannet. To øyenstikkere patrullerer over vannliljene langs bredden. Omkring vannet står skogen tett og grønn. Med ett får jeg en fornemmelse av naturens innpust og utpust omkring meg. Alt syder av liv, det syder av karbon. Alt unntatt vannspeil og himmel er nyanser av grønt, milliarder av kloroplaster. Karbon i form av CO2 pustes inn og ut i en uendelighet av spalteåpninger i løv og nåler før det transporteres til kloroplastene. Her foregår verdens viktigste kjemiske reaksjon, hvor gassen nesten mirakuløst blir transformert til organisk karbon i form av karbohydrater som sukker, stivelse og cellulose. Og som en bonus, en formidabel bonus, gir samme reaksjon opphav til det oksygen som den andre halvparten av livet er avhengig av. Og dette karbonet som plantene binder opp, det går sin gang i økosystemene fra evighet til evighet. Så poetisk er ikke alt da, men det var et forsøk på å bringe litt sånn personlig. Og jeg husker godt den følelsen jeg satt ved vannet der. Altså, jøss, plutselig så har du sånn øyeblikk i naturen hvor du føler at du er en del av det. Mm. Hvordan følger du opp altså, denne fine, altså, også følelsesladda teksten utover i boka? Kommer du inn på lignende partier senere, eller hvordan har du løst dette grepet utover i teksten? Ja, jeg prøver det. Jeg vender tilbake. Jeg snakker om metan senere også, og et par år senere er jeg oppe og måler metan i det samme vannet, ikke sant? Så jeg har noen sånne innfallsporter, men det er klart, noen steder har det ikke vært like lett. Altså, noen ganger har jeg prøvd å få inn dette grepet med skohorn, men jeg har det gjennomført og avsluttet for så vidt også, hvor jeg tenker meg liksom at jeg som gammel går tilbake til dette vannet da, og reflekterer litt rundt min rolle i karbonsyklus gjennom livet, og hvor det til slutt blir av mitt eget karbon, at det er en trøstefull tanke at det også skal sirkulere rundt der i økosystemer og innom organismer så langt vi kan forestille oss. Så det er altså vanskeligere å skrive inn et sånt grep i en lang tekst enn det å ikke gjøre det? Ja, det er det, men det er klart, hvis du kan starte boka med en idé til et sånt bærende element, en rammefortelling, så tror jeg veldig mye er gjort, altså. Så jeg tror det ofte er det smarte sted å starte, hvis man har selvfølgelig må man ha en god faglig idé, det må jo være utgangspunktet, men og så koblet til en rammefortelling, for jeg tror der hvor du kan gi det et sånt personlig blikk, selvfølgelig må det jo være faglig fundert, det kan ikke ende opp i synsing, men der hvor du kan gi det et sånt faglig blikk, så så øker det både skrivelysten og leseopplevelsen. Mm. Og nettopp det faglige blikket, det gjør at vi nå kan vende oss til Frøydis her, som jeg kan ikke huske
og har lest altså skjønnlitterære bøker med så mye naturvitenskapelige tanker og, og innhold flettet inn i, i de andre historiene. Så kanskje, kanskje du, Fredrik, kan starte med å bare lese opp noe fra, fra din bok eller en av dine bøker? Mm. Ja. Om morgenen, tidlig, fortsatt i mørket, våkner jeg og en amøbe. Forsvinner i søvn igjen til vekkeklokka ringer. Jeg går gjennom alle utviklingens stadier. Hver morgen kryper jeg opp fra havet, ut av dyna, gror bein og går på, beveger fingrene, reiser meg på to, tar på meg klær og blir langsomt en mer og mer kompleks organisme. Jeg pusser tennene. Alt sammen mens hjernen folder seg ut mot et stadig sterkere og mer smertefullt lys. Bevisstheten. Den slår til når jeg har sittet i cirka 5 minutter ved kjøkkenbordet og drukket kaffe. Fordi du kyssa meg og spurte, er du med? Fordi du bodde rett over gata fra festen. Det var praktisk. Fordi noen har det verre. Minst 5 av pinnedyrartene formerer seg ved selvkloning. Det vil si at de alle er helt identiske. Det vil si at de ikke har hatt sex på over 1 million år. Ja, noen har det verre. Planeten er ikke så solid som vi tror. Den tåler ikke alt vi vil gi den. Den gir etter for presset. Jeg sitter med et atlas i fanget og følger de langsomme bevegelsene til en flytende jordklode. Kontinentene er topper av land som flyter rundt med størstedelen forankret dypt der nede som isfjell i havet. Vi bor på toppen av isfjellet. Tør ikke snakke om annet enn lekser, filmer, fester, middagen. Brenner oss om vi går lenger ned. Kontinenter beveger seg med omtrent samme hastighet som fingernegler gror. Sør-Amerika, Afrika, Antarktika og Australia var en gang samme kontinent. Ting går langsomt, men de går. India seilte nord over havet og krasjet inn i Asia. Man kan komme langt på lang tid. Hvis du blir sittende her, hvis du ikke tar jakka ned fra knaggen, hvis vi tar oss tid, kan vi kanskje gå lenger ned. Kan du si litt om din interesse for hva skal jeg si, det faglige her, altså hvordan du har skrevet dette og hvordan den skal jeg si, skriveprosessen har vært? Jo, den startet jo fra et rent skjønnlitterært perspektiv, den boka altså. Jeg bestemte meg for å bli forfatter, skrive romaner, helst fantasy-romaner, da jeg var 11. Men jeg gjorde jo ikke det. Jeg har ingen naturvitenskapelig bakgrunn, men jeg har en far og en farmor som alltid har vært veldig interessert i naturen og alltid gitt meg veldig sånn jeg har minner fra jeg var barn da hvor vi sitter og roter i jorda og bare, åh, en bille, åh, kult så jeg var ikke noe redd for insekter eller dyre bæsj eller noe sånt da jeg var barn, jeg synes det var veldig gøy så jeg har alltid hatt en sånn glede ved naturen og den
fikk meg til å... Jeg har en litt sånn grundighet i meg. Til å tenke, ja, jeg synes naturen spennende, jeg har stor glede av den. Nei, jeg skal lese Darwin da. Lese den der artenes opprinnelse. Det gjør jeg. Det ble som en sånn omveltende ja, opplevelse for meg. Den, jeg brukte jo mange måneder på den, for den ganske stor. Men jeg synes det var helt fantastisk. Jeg har hørt mange si at han kjedelig å lese. Jeg synes han var kjempemorsom. Jeg satt og lo, ikke konstant, men i hvert fall minst en gang i hvert kapittel. Og derfra leste jeg jo, begynte jeg å lese masse annet. Det er mange andre bøker om biologi særlig, og bevegde meg litt inn på astrofysikk også. Bare, shit, universet, wow. Ja, for meg kommer denne interessen ikke fra noen karriereintensjoner, men bare en ren entusiasme over, er det her sant? Finns dette på ordentlig? Wow. Så hadde jeg begynt å skrive en del korttekster, og da bare krøp det Darwin egentlig inn i de da. Ja, jeg tenker på det mye som en sånn opplevelse. Ja, det du leste var skikkelig fint, for det gir en sånn opplevelse av naturens innpust og utpust, som du sa da. Og den... Jeg kan lese ganske tørre og kjedelige faktabøker, men fordi jeg har en opplevelse av å være... med da, være en del av verden, så er det jo relevant, tenker jeg. Hvis jeg kan kommentere på det, så tenker jeg også at det å skrive tekster, kan diskutere om det er sakprosa i sånn i veldig snever forstand, men det å skrive tekster om natur, vitenskap, livet, som er litt sånn åpne og undrende, for jeg tror det er noe av den feilen naturvitenskapen gjør da, fra barneskolen oppover, at vi lett dunker elevene i hodet med at dette er fakta, det dreier seg bare om å pugge dette, og det er et sitt, vi vet egentlig alt, fasiten finnes på alt. Mens nettopp det å ha sånne åpne, undrende, litt spørrende tekster som for det første kan få folk til å, og særlig unge folk, da, til å lure og undre seg, og dernest innse at det er ikke alt vi vet heller, det synes jeg er flott. Det synes jeg er veldig viktig, den undringen. Og det er også de bøkene, de sjangerblandende bøkene jeg liker best da. Det jeg liker med dem er den undringen og tolkningen og den sammenhengen den gir da. Mm. Det har jeg også prøvd med denne, å gi leseren min undring da. Så det... Det handler jo på en måte ikke så mye om de spesifikke faktaene eller områdene, men mer en sånn, oi, shit, se på det her. Wow. Den følelsen får jeg også når jeg leser teksten din, at du setter ting i en annen kontekst og en ramme enn det jeg er vant til, og det er veldig oppfriskende og inspirerende. Men det er lite spørsmål som jeg lurer på. Altså, dette er jo skjønnlitterært skrevet. Så det du leste opp nå, ville det ha blitt annerledes, eller veldig mye annerledes, hvis du hadde skrevet det som sakprosa i streng forstand? Eller ville du kunne også klare å beholde litt av den essensen som du har gitt oss en smakebit på? Jeg håper det, for ellers så hadde det ikke vært noe poeng for meg å skrive det. Da kunne noen andre gjort det. Nå har jo ikke jeg noe sånn... emne som er mitt emne som jeg har forsket på. Men hvis jeg skulle skrive faglitteratur, da ville jeg gått til det med den undringen da, hva har dette å si for meg, og dermed, og ikke i en sånn selvopptatt form av meg, men mennesker da. Hvorfor er dette viktig for mennesker å få fram det, tenker jeg. Det er også, ja, som jeg var litt inne på, det er det jeg synes er spennende med. Hvis jeg leser om universet da, og hvilke lover som gjelder i universet, og en eller annen stjerne,
det jo ikke egentlig relevant for meg, med mindre jeg føler eller har en opplevelse av at jeg en del av universet, og den, ikke på en sånn ja, men at vi alle med i universet. Da ville jeg jo skrevet ut fra den opplevelsen og prøvd å gi den videre da. Hva tror du da, altså det at man kan være sånn at sakprosaen sjangermessig kan bli en slags tvangstrøye som man da ikke kommer helt ut av, ikke klarer å få fram altså undringsaspekter for eksempel ved naturen, og så er det noe med sjangerbegrepene som litt for strenge her? Ja, jeg tror særlig hvis du kommer liksom fra naturvitenskapelig eller vitenskapelig side og skal skrive, så er du nok litt bundet både tekstmessig av den sjangeren, for eksempel at du ikke skal bruke, helst unngå personlig pronomen, at det skal være veldig nøytralt, veldig faktaorientert. Nå synes jo jeg at altså, sakprosa bør jo per def inneholde en god del fakta, altså, ellers er den ikke sakprosa, men jeg ser dette som en slags kontinuum, og det er nok litt avhengig av hva man definerer utgangspunktet som, om det skal være skjønnlitterært eller sakprosa, men egentlig kan du si at altså, ENN er, av bøker jeg har lest nylig, er jo Maja, hva heter hun, Lundes Bienes historie, ikke sant? Det er jo en fullblåst roman, men den inneholder jo en av de mest dystopiske beskrivelser jeg har sett om de mulige konsekvensene av bidøden. Og du har sånne bøker som Morten Strøksnes Havboka, som er en fantastisk bok, og hvor han har spekka med fakta her og der, strødd om seg med riktig fakta, så langt jeg kan se, men selvfølgelig fortsatt er det en roman. Og så har du andre enn altså den rene sakprosaen som på en måte er helt uten jeg-fortelling og kanskje litt for tørr. Men så egentlig er det jo en helt jevn gradient her. Det er bare det øyeblikk du skal søke stipend og definere dette som en sakprosabok eller ikke. Vi har sett noen eksempler på det hvor noen har definert det som en roman eller omvendt, definert som en sakprosabok, og så har det blitt sagt etterpå at ja, men se her, dette er jo en roman, altså, lever tilbake stipendet ditt. Men det er jo en mer sånn teknisk problemstilling, altså utgangspunktet ser jeg for meg at du kan ha hele kontinuumet her fra den rent faktabeskrivende sakprosaboka til noe som er roman eller små undringstekster. Eller kanskje også hvilket marked man sikter seg inn på. Klart, hvis man kan selge noe som en roman eller noe som kan være lett tilgjengelig for altså de som virkelig liker å lese mange bøker, så har man et helt annet potensial til å nå ut, sammenlignet med hvis man da kaller det en sakprosabok. Det er jo veldig viktig. Altså, jeg husker første gang jeg har skrevet en bok, så gikk jeg jo som alle ferske forfattere gjør da, hos bokhandelen for å se om jeg fant boka mi i bokhyllene. Og det gjorde jeg her og der, da, etter masse leiting, men da stod den bortgjemt altså, mellom hyllemeter med alternativ litteratur. Så der stod en og annen bortgjemt titel fra sakprosans verden, litt sånn blygt, mellom astrologi og selvhjelpsbøker og all den litteraturen som egentlig skulle være et alternativ da, til denne mainstream-litteraturen som den totalt overskygget. Så det er klart, sakprosa i snever forstand har nok et smalt marked hvis man bare skriver den som ren sakprosa. Så igjen da, hvis man kan sukkere pillen og bake det inn i en fortelling uten at det går på bekostning av det man ønsker å si, men som en måte å gjøre det mer attraktivt på, så må det være et fint grep. Jeg har også hatt en del runder i bokhandlere for å lete etter mine egne bøker, og det har aldri vært en positiv opplevelse, det må jeg si. Noe av det vi forsøker å gjøre på MNKOM-kurset, jeg kan bare si det er jo at studentene skal skrive essays. Og der oppfordrer vi også til å bruke for eksempel en personlig rammefortelling, hvis det er aktuelt. Men jeg tror også det å trene studentene på å skrive essay, som ikke er en vanlig akademisk sjanger, eller noe som man vanligvis skriver på andre kurs på universitetet, så kan man nettopp få en annen innfallsport til stoff og til tema. Og ofte så blir det veldig gode resultater av det. Vi driller på å gi tilbakemeldinger, og de retter opp igjen. Nettopp også for å få en slags helhetlig historie som vi kan fortelle, som lettere skal nå ut. Så jeg tror det ligger et stort potensial der for naturvitere også, og så strekke seg i en litt annen retning enn det vanligvis er vant til. For eksempel ved populærvitenskapelige artikler som er veldig som fravær av fortellerstemme, for eksempel, og veldig lineære, som går mot et eller annet, en ny oppdagelse, for eksempel. Ja, populærvitenskapelige artikler etter det gamle konseptet var jo ofte per definisjon litt kjedelig. Altså, du hadde bare
For det første skrev den på norsk, da, og så bytta ut de tyngste fagtermene med noe som var litt lettere. Ellers var jo mye av grunnkonseptet beholdt. Jeg mener fortsatt at de har sin misjon, altså i noen tilfeller hvor du virkelig ønsker å fortelle om et genuint forskningsfunn, og hvor det ikke nødvendigvis skal være en fortelling. Men det er jo fantastisk å se gjennom MNKOM, og for så vidt også gjennom holdningsendringer som jeg merker på Matnat, hvordan denne viljen og ønske om å formidle faget sitt har kommet opp også ut fra en forståelse for at hvis du ikke formidler faget ditt, så får du heller ikke noe interesse for det. Hva tror du, Fredis, altså, hvordan jobber du med la oss si det naturvitenskapelige eller det faktabaserte? Er det sånn at du blir inspirert av å lese det, og så skriver du skjønnlitterært, eller starter du med en eller annen skjønnlitterær idé, og så bruker du det som naturlig passer inn der? Begge deler. Med den her så startet jeg jo nesten med faktaene, da. Egentlig hadde jeg tenkt at det der skulle bli en fanzine med ingen jeg-person, bare ren fakta, da. Men på en måte fortsatt skjønnlitterært. Og så ble det ikke det. Det jeg skriver på nå er kanskje omvendt, da. Det jeg startet med en skjønnlitterær fortelling, men jeg tenker så mye... Hva skal jeg si? Jeg skriver så mye opp mot andres tanker og vitenskapelige tanker, da. Så det er en viktig sånn... Hva heter det? Kasteball? Nei. En viktig samtalepartner for meg når jeg skriver. Det er det. Nå har noe med hvem, altså hvem man er som person, eller hva slags bakgrunn man har når man starter å skrive også. Og det er jo ikke gitt at det er forskerne som skriver den beste forskningsformidlingen heller. Altså to av de beste bøkene, den som på en måte satte standarden, da var jo Bill Bryson med en kort historie om nesten alt. Han var vel journalist i utgangspunktet og sitter en dag i flyet på vei over havet og ser månen skinne på havet og mener å erindre et eller annet om at det er månen som påvirker flo og fjære, og så innser han at dette kan han egentlig ikke noe om, og så begynner han å tenke og skjønner han kan jo egentlig ikke noe om noen ting nesten av dette som egentlig driver verden, og i hvert fall det naturfaglige. Og så får han veldig lyst til å vite mer om dette, og så oppsøker han da fagmiljøene, sånn at han får den ordentlige kunnskapen, men så formidles det gjennom hans litt sånn undrende åpne stemme. Og fordelen er at da får du ikke noen sånn besserwisser som skal dunke folk i hodet med hvor suveren han er og hvor mye han kan på disse områdene, men du får en som har den genuine undringen. Og så skriver han selvfølgelig veldig morsomt, da. Det er bare så, altså humor er jo alltid et god ting å krydre teksten med. Og litt av det samme grepet er det jo Elisabeth Colbert bruker da, i sin bok som kom på norsk nå rett før jul, om den sjette utryddelsen. Hun har heller ikke noen fagbakgrunn, men hun er veldig genuint opptatt av dette med artsutryddelse, og så reiser hun rundt og blir en slags sånn biomangfoldets krigsreporter, som jeg skrev et sted, hvor hun er liksom på junglen der hvor amfibiene dør ut og gjør det ekstremt levende, men hele tiden har liksom står på solid faglig grunn da, ved at hun konsulterer de som er eksperter på det. Så, og det blir kanskje en litt annen og åpnere type tilnærming, litt mer sånn spørrende, men minst like bra. Altså. Det fine da er jo at man får jo hun gir jo leseren en opplevelse av sånn, å gå rundt i junglen, og da betyr det mye mer for leseren også, enn sånn så mange frosker er borte, ok, ja, det er trist, liksom. Men hvis man opplever at oi, ja, de er faktisk borte, og de har vært der en gang, og de var fantastiske, så er det mer relevant, da. Ja, helt klart. Det er en helt annen appell enn å få presentert noen tall i en tabell hvor mange arter har dødd ut over så lang tid. Pluss at jeg tenker det er dette at de innrømmer på en måte hvor lite de kan i utgangspunktet, ikke sant? Så man slipper å føle seg underlegen i forhold til fortelleren, da. Det er også noe. Hva tror du om fremtiden da? For den type sakprosa, er det... Kommer den til å bli skrevet av journalister for å virkelig nå ut, eller kan også forskere på en måte bli litt mer slik som du gjør i dine bøker, men på større nivå også av andre personer i Norge, så kan forskere fortsatt nå ut ved de tradisjonelle grepene, eller må man på en måte også ha et sterkere jeg, eller reise rundt og være oppsøkende, og så videre?
Nei, jeg håper jo virkelig så vil være en marked for mer sånn, ikke tradisjonell i betydningen kjedelig da, men tradisjonell i betydningen at fakta står i sentrum. Den type litteratur, og gjerne skrevet av forskere altså, men da ikke fordi man føler at nå må jeg publisere litt, eller nå må jeg sannelig skrive en bok om dette, for det forventes av meg, men at det drevet av en genuin lyst altså. Men jeg tror vi vil se en mye større bredde i populære formidling fra liksom, som sagt, den mer klassiske til denne mer typen utprøvende sjanger. Og nå har vi bare snakket om bokmedie, det finnes jo veldig mange andre måter selvfølgelig også, men jeg har en tro på en fremtid for denne type formidling. Hva tenker du, Fredrik? Så sånn at, er du glad at du ikke skriver sakprosa når vi sitter her og snakker nå, eller skulle ønske også kanskje at du, eller har du noen forhåpninger eller ideer om å kanskje gjøre det i fremtiden, eller er du veldig glad at du er på den andre siden av bordet her? Nei, jeg er glad for å være skjønnlitterær forfatter. Det er jo det jeg føler at jeg er bra på, da. Men ja, i hvert fall for noen år siden så gikk jeg og var veldig, ikke bitter da, men jeg var veldig sånn søren, altså. Jeg skulle jo studert biologi. Nå er det for sent. Jeg ble ergerlig. Men det går jo heldigvis an å lese masse bøker som det, og andre da. Så man i hvert fall kan vite ting. Men ja, nei, jeg går ikke med noen sånn sterk indre lyst til å skrive en fagbok. Men jeg har visst lyst til å ta meg, og jeg har et emne, så kanskje. Men da ja, må jeg jo lære mye om det først da. Jeg har også prøvd meg litt, ikke akkurat i den retningen, men litt mer sånn fabulerende. Altså skrev, det kan ofte være morsomt å skrive bøker for barn og unge også, altså ikke bare voksne. Så jeg har skrevet et par bøker hvor jeg har forsøkt å fortelle hva evolusjon er for barn. Det er egentlig mye verre å skrive for barn og yngre, det er jo verre er det. Men kanskje den boka jeg er mest fornøyd med, sånn som litterært prosjekt, var en bok jeg skrev for ungdom da, om en fiktiv togreise gjennom 4 milliarder år, hvor det er en som kommer på toget, en ung gutt da, som selvfølgelig er helt komplett uinteressert i biologi, og så kommer det på en gammel mann, og dette viser seg etter hvert, skjønner jo leseren at det er Darwin han har fått følge med da, og så reiser de gjennom hele livets utvikling, og når nå til det toget triller inn på Oslo S, så altså en rimelig fiktiv fortelling da, men det var ganske morsomt å skrive, altså, fordi du da kan lure inn fakta underveis, fordi stopper underveis da, besøker disse utviklingsstadiene, så jeg tenker at også som med en fagbakgrunn er det veldig av og til befriende å prøve seg på den type formidling. På Sakprosafestivalen i Oslo i fjor høst, da intervjuet jeg den svenske biologen og forfatteren Fredrik Sjøberg. Han har skrevet to bøker som er oversatt til norsk, Fluefellen og Rosinkongen. Og i den samtalen med han så kom jeg inn på det tema om altså, hva som er sakprosa, hva som ikke er det, og hva som er sant og hva som ikke er det. Og det har han fått spørsmål om tidligere, for han skriver veldig mye om seg selv og ting han selv har opplevd. Og svaret hans på det, ikke sant, om det han selv har opplevd, om det er sant eller ikke, så var svaret hans, det skal dere bare drite i. Så han ville ikke ha noen innblanding i det hele tatt, og fristilte seg litt fra den der veldig, kan si, kontrakten da, med at alt som står der skal være sant. Så det kan altså være situasjoner da, som kanskje skriker etter en mer skjønnlitterær behandling av et tema. Tolker vi sjangerne for strengt her? Nei, det er jo interessant liksom, at deler av skjønnlitteraturen, da med Knausgård i spissen selvfølgelig, beveger seg veldig i retning av sånn faktabeskrivende, og med jeg-etlige grader i fokus, mens faglitteraturen, nå vet jeg ikke om Sjøberg egentlig er å definere som faglitteratur, men det er veldig mye fag der da. Og fabelaktige bøker da, så jeg vil bare anbefale de på det sterkeste. Han å skrive så morsomt og egentlig så rotete, men likevel så fascinerende, det er litt av en kunst altså. Men han beveger seg da, ikke sant, i retningen av fiksjonsverden, også når det gjelder sin egen rolle i det. Så det er ganske interessant at du ser den form for konvergens altså. Men om, jeg vet ikke, definerte han sine bøker som faglitteratur, eller det? Ja, det er lute i Sverige som faglitteratur, mens i Tyskland som romaner, for eksempel. Og det gjelder også flere andre bøker, for eksempel H for Hauk, som er ute på norsk, som står i romanhylla, ikke sakprosahylla, i bokhandlerne. Men Frøydesen, jeg leste din andre bok, Dy sortert etter alder, som er veldig en flotte fortellinger.
der det dukker opp en en farmor. Og så det veldig mye fakta her også. Og siden vi da snakker om sjanger og sjangerblanding, altså kunne dette vært sakprosa, eller har det noen betydning for det hele tatt om det kalles det ene eller det andre? Det kunne nok vært sakprosa, kanskje. Den skrevet på en måte på bestilling. Det var Nils Evin Haagensen i Flammeforlag som sa kan ikke du bare skrive noe for oss da, Fridis? Kan ikke du bare skrive dyr? Kanskje etter alder eller noe? Så sa jeg sånn, jo, hva gjør jeg? Så jeg gjorde akkurat det. Men så tenkte jeg, jeg må ha en eller annen forteller. Hvorfor skal fortelleren sortere dyr etter alder? Hva er vitsen med det? Så jeg fant det på en jeg-person som hadde som prosjekt å sortere dyr etter alder. Men akkurat samtidig så ble min egen farmor veldig, veldig syk. Og så tenkte jeg, da kan hun bruke det da, at kanskje hennes farmor også sniker seg liksom inn i hennes tekster da. Og så ble det jo bare helt autofiksjon, det ble jo meg da. Så den nesten alt som står der er sant. Ja. Men og resten skal vi bare drite i, ja. Ja. Men både, det vil jeg si både i den og i den da. Alle faktaene som, eller ting som er presentert som fakta har jeg passet veldig på at er i den grad vi kan vite det sant. Og så fått folk biologer og fysikere til å faktasjekke begge to da. Jeg tror du hadde klart, å skrive denne boka hvis oppdraget hadde vært å skrive sakprosa? Kanskje hvis det var for barn og unge, kanskje. Jeg har utdannelse fra Norsk Barnebokinstitutt Forfatterskole. Lang. Så kanskje da. Men jeg føler ikke at jeg har nok faglig tyngde til å skrive en fagbok for voksne, da. Så da... Nei, det gjør jeg ikke. Det er jo der jeg tenker altså, den viktige grensa mellom fakta og fiksjon går, altså om Fredrik Sjøberg eller du hadde diktet opp om ditt eget liv i denne boka, hadde jo ikke det spilt noen rolle, bare det som står av fakta faktisk er fakta. For det gjør jo ikke Sjøberg heller, han dikter jo ikke opp om når han skriver om insektene sine, Nei. Så er det jo til de grader korrekt. Vi nærmer oss slutten her, men et poeng som jeg bare vil komme litt inn på før vi gir oss, det er det med når vi skriver faglitteratur og sakprosa. Når forskere gjør det, eller studenter gjør det, så er det jo, vi har et nært forhold til faget, ikke sant? Vi har holdt på med det i 10 år, 5 år, 20 år, 30 år, altså dypt og inderlig forhold til det. Men når vi da skriver om faget i bøker, så blir det alt det som er opplevd og personlig, og alle erfaringene blir gjerne skrelt ned til et minimum, og så er det bare resultatene og faktaene som står igjen. Jeg har ofte lurt på hvorfor det er sånn. Man kan ha noe også med at det å skrive bøker det er krevende, det er utrolig vanskelig å gjøre det gjennomført, og det tar masse, masse tid, og det er ingen opplæring i det. Som også er MNK, er et viktig poeng her. Så kan det være at det ligger noe der også, at vi har ikke, det er ikke gjort en håndvending å skrive en kompleks bok, og vi har ikke trening i å gjøre det. Kan det være en komponent i også? Det er det jo helt åpenbart. Altså. Jeg har alltid, når jeg skrevet en bok, tenkt at neste gang skal jeg prøve å gjøre dette som om jeg var en ordentlig forfatter, og sitte noen måneder og skrive i ro og mak, med et glass rødvin i en rekkevidde. I stedet for å skrive litt søndag morgen og litt etter klokka 2 på torsdag, for da er litt tid. Så det blir jo veldig, som du sier, ad hoc, og det er klart at i en forskningshverdag, hvor du også skal undervise, du skal skrive fagartiklene, så blir det jo litt sånn salderingspost. Så det er, jeg tror det er helt umulig hvis man ikke synes det er morsomt også. Og jeg tenker også, hvis man fjerner for mye av det som er den personlige opplevelsen av faget, så blir det, da går litt av lysten bort også for å skrive det. Så jeg... Ja, det er synd både for leseren og den som skriver det om for mye av det blir borte. Og noe av kunsten er jo å formidle ikke bare fakta, men entusiasmen for faget. Altså det, hvis man får det til å lyse fram mellom linjene, så er det jo man virkelig har gjort
jobben, for det å skape interesse for faget og for kunnskap i seg selv, som det egentlig budskap, og så kommer jo selvfølgelig faktaen også inn som en god nummer to, men hvis man skreller bort alt dette som lyser av personlig fascinasjon for faget, så jo prosjektet litt skadeskutt. Mm. Avslutningsvis, har du noen råd å komme med til de i publikum her som enten skal skrive eller har lyst til å begynne å skrive, altså hvordan skal de forholde seg til det med fakta, følelser, skjønnlitteratur og sakprosa? Råd om å skrive. Gå til det som fascinerer dere. Det må være en grunn til å skrive. Og den grunnen må man kjenne. Ellers så driter man jo i det. Men ja, jeg skal sitte og skrive. Men man må kjenne at det er viktig, da. Det må være viktig. Mm. Ja, jeg helt enig. Altså det må være, altså ikke, nå har jeg lyst til å skrive en bok. Kan jeg finne noe å skrive om som noen kan tenke seg å lese om? Da begynner man i feil ende. Så det må være at dette har jeg virkelig lyst til at andre skal lese om. Det er utgangspunktet. Mm. Okay, så tror jeg faktisk, noe som jeg nevnte, Norsk Barnebokinstitutt, jeg ikke 100% sikker, men jeg tror at de etter at jeg har sluttet, så har de startet en faglitteraturlinje for barn og unge. Så hvis noen synes det er interessant, så kan dere sjekke det ut. Mm-hmm. Og ta gjerne turen innom MNKOM først, så er det også sagt. Da har vi litt tid til å svare på spørsmål, hvis det noen spørsmål fra salen her. Det det. Ja. Ja, hvordan kommuniserer man til leseren at det fakta? Fordi man kan ikke bare si at det sant, fordi det det mange som gjør, uten at det egentlig det. Ja, det et ganske godt spørsmål egentlig, fordi hvis du starter med litt sånn fiksjon rundt ditt eget liv, når slutter fiksjonen, eller i og for seg fakta rundt eget liv, når slutter det, og når begynner faktaene? Jeg tror på en måte bare det med å framgå av teksten, altså det tror jeg ofte det gjør i seg selv, og når man skriver det, så man i hvert fall ikke noe tvil om når man kommer til fakta, så jeg tror det vil framgå av teksten uten at man behøver å skrive fakta, kolon. Men jeg i hvert fall har ikke noe sånn klar løsning på det, annet enn at det i seg selv må framgå av teksten. Men veldig ofte, altså hvis man nå så heldig da, og jeg tror nok det lettere faktisk å få utgitt sakprosabøker enn en roman i Norge, for en roman jo nesten håpløst, så vil man jo som regel få ganske kyndig hjelp i forlaget også. Men et alternativ jo også ute i dette på eget forlag. Altså. Det kanskje etter hvert, apropos den veien vil utvikle seg, at det nok en åpning. For nå det ganske trangt hos de tradisjonelle, i hvert fall de store forlagene da, for sakprosa. Jeg må legge til at i hvert fall i Norge så det sånn, hvis du publiserer noe som sakprosa, så det på en måte gitt også at det sant det som står der. Men selvfølgelig i slingringsmånd som vi har snakket om her nå, mens publiserer man som roman, så kan det likevel være sant, men da forventes det også at det tatt en del grep som er fiksjon. Flere spørsmål da, det to. Der, ja. Ja, det på? Ja. Erik Steinegger heter jeg, er egentlig mest lærebokforfatter, som jeg synes er en enda mer trang sjanger. Da. Vanskeligere å bruke den typen grep vi snakker om her. Men når dere har diskutert noen skjønnlitterære grep, så har dere, de fleste eksemplene har dreid seg om altså jeg-fortellinger, rammefortellinger med jeg i sentrum, nevner Knausgård og så videre sånn. Vi har bare lyst til å trekke, dette blir litt mer en kommentar kanskje enn et spørsmål, men jeg har lyst til å trekke fram andre typer skjønnlitterære grep, for eksempel sånn som Rakel Karlsson allerede i 1950-tallet. Hun skrev først Havet omkring oss, og så den verdensberømte den tause våren etterpå, hvor hun bruker et veldig sånn visuelt språk, altså poetisk nærmest. Altså, det jo også et skjønnlitterært grep, kan du si, men det mer språkdrakten. Og så har du
byggingen av boka, sånn som for eksempel Simon Singh, som skrev boka Fermats siste sats. Han har jo brukt dramaturgien, han skriver ikke om seg selv, men han lager en spennende bok, en fortelling om en gutt som blir besatt av å løse et matematisk problem, og som til slutt klarer det 30 år senere. Sånn at jeg bare lyst til å nyansere, eller få inn litt flere elementer i dette med skjønnlitterære grep. Det var det ene, og hvis jeg har litt tid til... det greit? Så ble det trukket fram at det med at hvis man skriver en bok som er sakprosa, men så får man lyst til å kalle det roman, eller så blir det på en måte roman, så det veldig viktig at siden Dag trakk fram et eksempel om, altså det Vetle Lid Larsen skrev en sånn bok, han skrev en sakprosa bok først, fikk stipend til det fra det faglitterære fond, der jeg satt en gang, og hvor Henrik sitter nå, ja, Dag har også sittet der, det et viktig fond for dere som har lyst til å skrive sakprosa. Og det, den boka ble jo utgitt av forlaget som roman, og markedsført som roman, altså da blir det på en måte en, da kommer vi over på det økonomiske kretsløpet i den litterære verden, og det var ikke det faglitterære fond som bestemte at dette var en roman, bare det en veldig viktig forskjell altså. Det var hvordan det ble markedsført, for da kommer det også hvor pengene går inn i tilbake, ikke sant? Jeg skal ikke utdype det mer, for det vel mye detaljer der, men uansett. Ja, takk for kommentarene, Erik. For mange av dere her som ikke vet hvordan ting fungerer i kulissene i forlagsverden og de som tildeler stipender og sånn, så er det dette diskuteres veldig intenst, og når det da gis ut bøker som egentlig er sakprosa som romaner for å kanskje selge mer og få mer stipend, så plukkes dette veldig fort opp blant de som styrer med dette. Men jeg synes det var en veldig god kommentar som Erik hadde der, for det klart at jeg-grepet er bare en av mulighetene, og kanskje den mest navleskuende av de. Og i ytterpunktet der så blir jo liksom bare dreier boka seg om meg, ikke sant? Så krydrer du med noen fun facts for å krydre din egen tilstedeværelse i boka. Så, men det er mange andre grep som kan fungere veldig bra, og det du nevnte er jo ett, og også den boka De som måler verden heter den vel, som er hvor du har et historisk grep, som også kan fungere veldig bra altså, og som til de grader får fram sakprosa i årets beste forstand, men gjør det også veldig historisk interessant. Jeg kan også bare legge til et kort kommentar på det med skjønnlitterære versus litterære grep. Noe av det som jeg har sett på, kanskje så vanskeligst når jeg skriver sakprosa, men forsøker å bruke litterære grep, er det også å bruke dialog, som er en slags bærebjelke i hvert fall romaner, altså veldig vanlig å ha med dialoger. Men i sakprosa, med mindre man har tatt opp samtalet på bånd og så videre, er nesten umulig å få til. Ja. Hei, mitt navn er Johan Tønneson, og jeg kommer fra andre siden her, fra Humanistisk fakultet, men takker først for en kjempeinteressant diskusjon. Og mitt spørsmål går først og fremst, eller anmodning om ettertanke til Dag Hessen, fordi jeg synes jo at han skriver glimrende, og vi fikk også noen illustrasjoner på det i hans høytlesning, hvor han blant annet skriver om dette som alle i deg sitert en gang, om innpust og utpust, som var så liksom elegant flettet inn, og det tror jeg alle fornemmet da. Men så reagerer jeg litt mot en del av de uttrykkene du bruker, Dag, om hva det vil si å gjøre noe til litteratur, hvor du sier sukre pillen, krydre, bruke triks, bruke grep. For da fremstiller du som det er et egentlig innhold, som altså er dette faktainnholdet, som så kan kles på, for å bruke nå Eriks uttrykk, språkdrakt, som er nok en metafor som peker i den samme retning. Men når du så på helt på slutten snakker om hvordan engasjementet skal lyse og være det bærende i fremstillingen, da tror jeg også du sier noe om kvaliteten i ditt eget forfatterskap, som går helt utenpå den første forståelsen, hvor det altså er et slags innhold som skal kles på med teknikker og form. Så det er den enheten mellom å puste livet din gjennom sin entusiasme og den store faglige innsikten som er det som gir de store mulighetene, etter min oppfatning. Det vil jeg gjerne ha en kommentar til, og jeg synes jeg også vi har fått det veldig fint belyst av Frøydis, både tekstene og hennes måte, erkjennelse om hva det er som driver henne til å skrive. Ja, Dag. Ja, jeg tror ikke det behøver å være noen motsetning mellom de tingene, men det er klart det kan godt bli det, så i den grad, nå var det sukkerpillen,
hentet jeg fra Henrik, men jeg var jo med på det altså, sånn at ja, det er klart, hvis man sukker pillen og gjør det bare som et sånt påklistret grep, så er det ikke bra. Hvis man sukker pillen mener å gi det et, men det er jo et uheldig, jeg kan være enig, det er ikke noe godt begrep, for det indikerer jo at det er en litt sånn bitter pille som må sukkeres. At utgangspunktet det du vil fortelle er noe som egentlig er gør kjedelig, så du må pakke det inn i en eller annen fiksjon for at, og det er klart, hvis det gir den forståelsen, så er det veldig uheldig, altså. Jeg ser det poenget, det skal jo være entusiasmen som bærer prosjektet, men jeg tror likevel at å bruke noen fortellegrep ikke bare er noe salgsframstøt, men jeg i hvert fall opplever at det kan gjøre det mer interessant å skrive. Hvis jeg bare skriver, hva skal vi si, en naken faktatekst, så føler jeg at det for min egen del også blir litt tørt. Altså. Men det kan også ha, fordi jeg imaginært tenker hvem skal sitte og lese det til andre enden uten å sovne. Så, men jeg er veldig enig i det at uttrykket sukker i pillen er nok heldig, for det indikerer som sagt at det er en bitter medisin inni der, og det er det jo ikke, altså. Jeg kan bare legge til at det uttrykket ble vel brukt av en kritiker i Morgenblad for ikke så veldig lenge siden, i den forstand at jeg tror, hvis jeg gjengir det riktig, at denne kritikeren mente at mange sakprosabøker brukte slike grep nettopp for å sukre pilene for å gjøre et tungt og kjedelig fagstoff lettere tilgjengelig av der ute. Så det er bakgrunnen for det uttrykket der, som i seg selv er interessant. Du sjangerbestemte Støksnes havboka feil, for den fikk jo også Brageprisen som beste sakprosabok. Du sa det var en roman, men det er kanskje bare en liten glipp. Men det gav en nettopp anledning til å si at hvis man leser den teksten og ser hva som så å si driver fram hans framstilling av det marine, da, fisk, alt dette, så merker man denne helt ideelle kombinasjonen av disse to tingene som vi snakker om her. Ja, takk for den korreksjonen. Ja, jeg lurer litt på, når vi skal skrive om forskningslitteratur eller fagfeltet vårt, når vi skal skrive om faglitteratur eller fagfeltet vårt eller noe sånt, eksemplene dere kom med var jo kjempefine, men det er jo veldig grunnleggende ting som ingen er uenig i, men som bare mange ikke kan enda, men mitt inntrykk ofte når jeg leser tekster som ikke er så vel, hvis jeg leser essays og sånn, er hvor er kilden din? Så hvordan kan man balansere det og både skrive en god inviterende tekst, men samtidig ikke krydre den med nødvendigvis det tunge og kjedelige? Eller på en tung og kjedelig måte, blir vel riktig å si. Ja, nei, men det er et spørsmål som jeg også har stilt meg selv. Altså, i den grad, hvordan skal man referansebelegge påstandene sine for å vise at dette er faktum, og ikke bare noe folk må ta for god fisk fordi du skriver det? Fordi veldig mye av det jeg skriver om, for eksempel i karbonboka, eller nesten alt, er jo ikke min egen forskning. Så det er jo ting jeg har hentet fra litteratur. Samtidig skal man referansebelegge dette, enten peppre det med fotnoter, så blir det jo helt ugjennomtrengelig, eller bruke litteraturhenvisninger som man ville gjort i en ren fagartikkel, så ødelegger man jo hele flyten i boka. Så den måten de fleste gjør det på er jo å ha små fotnotehenvisninger som så kommer igjen bak, men å belegge alle utsagn med en litteraturreferanse er umulig. Johan har sikkert noen refleksjoner rundt det som jobber med det, men jeg synes ofte det er vanskelig. Altså, jeg vil gjerne vise at dette er fakta, jeg har tatt det fra noen sted, så det jeg ofte ender med å gjøre er, hvis det var det du spurte om, da, det er å vise til bøker som er skrevet, altså litt sånn mer omfattende litteratur. Da behøver jeg ikke å, i stedet for 20 fagartikler, kan jeg ha en stor, god bok som dekker noe av det samme. Men det er mulig at det ikke var akkurat det du tenkte på. Jeg kan legge til bittelitt på temaet. Det har vært en del skandaler de siste tiden i Norge som har med kildekritikk å gjøre og bruk av kilder. Så det vi oppfordrer til på kurs på MNK-kurset er at studentene skal fortelle hvor de har ting fra. For eksempel hvis de omtaler en artikkel. Men at det flettes inn som en naturlig del av teksten og ikke som referanser eller fotnoter. Så det er en av de yrkene som vi som akademikere har, ikke sant? At vi er vant til å bruke kilder og oppgi kilder.
Så vi må ikke forlate det, det helt, men for at teksten skal bli lesverdig, eller mer lesverdig, så oppfører vi studentene til å flette inn informasjonen som en naturlig del av tekstflyten. Ja, jeg vet ikke om mitt svar så relevant, men siden jeg skriver skjønnlitteratur. Men jeg har også lurt veldig på hvordan skal jeg få fram at dette er sant, da. Så jeg valgte jo ikke fotnoter, siden det skjønnlitteratur. Men jeg har en litteraturliste bak, så folk kan se etter. Men jeg har ikke skrevet sidetall og sånt, det ble for dumt. Men ja. Takk. Det var nyttige svar i essayoppgaven, så får vi jo nesten ikke lov til å bruke kilder. Og jeg er ikke vant til å skrive sånn. Nei. Takk for en veldig interessant samtale. Det er jo sånn at det er jo en veldig sterk tendens til å skrive skjønn, altså i skjønnlitteraturen, til å skrive naturvitenskapelig, i hvert fall i samtidslitteraturen, også i poesien, ikke bare i romaner som dere har snakket en del om. Og så, ja, først har jeg et spørsmål. Altså, om den sterke tendensen kan ha påvirket forskere til å skrive mer skjønnlitterært, altså at de også får med seg den menneskelige og subjektive erfaringen av de naturvitenskapelige erkjennelsene. Og så det siste spørsmålet ditt var om du hadde noen tips til de som ville formidle forskningen sin. Og da tenker jeg kanskje det er viktig å påpeke nettopp at man bør lese mer skjønn litteratur. Også de som er med i denne tendensen til å ta opp mye naturvitenskap, da. Ikke bare for å få verktøy fra det, men også fordi jeg tror det er viktig for forskere å se den subjektive og menneskelige erfaringen av de her naturvitenskapelige innsiktene. Ja, fin kommentar. Takk. Ja. Ja, jeg tror det er riktig. Det er veldig mye, hva skal vi si, skjønnlitteratur og romaner som nå trekker inn naturvin. Jeg nevnte jo Bienes historie som et eksempel. Nå er jo Espen Sturland kommet med 700-årsflommen, som jo er en klimabok, ikke sant? Men i romaninnpakning, men likevel full av bekymring over utviklingen, så som sånn vekker. Hvis man tenker at altså, noe av motivet mitt med å skrive denne, det er jo også at det skal være en vekker, fordi jeg er bekymret for klimautviklingen, og Espen Sturland gjør akkurat det samme, men han kommer da inn i det fra en skjønnlitterær side. Men det er veldig flott å lese bøker sånn som hans, for da ser du den type grep, og det er jo ikke sikkert at de skal anvendes i en sakprosesammenheng, sannsynligvis ikke i for stor grad, men at man kan hente inspirasjon derfra, tror jeg er helt åpenbart. Og så tror jeg er vel enig, fordi jeg er fra skjønnlitteratursiden, da, men jeg er vel enig at det er viktig å lese mye. Jeg tenker hvis man vil formidle noe med tekst, da må man være god til å skrive. Og man blir god til å skrive ved å lese mye. Så det er også et tips fra meg. Da sier jeg tusen takk for at dere kom, og så ses vi igjen om ikke så alt for lenge på en ny MNKOM-lunsj. Thank you.